Velkommen, alle dere som sitter rundt omkring i Norge og andre steder, Danmark, Sverige, og følger med. Vi her i Wergelandsalen på Litteraturhuset i Oslo har fått en overraskelse i dag, nemlig at det er blitt ytterligere restriksjoner i Oslo. Så her kan vi bare være én om gangen i salen sammen med teknikere, så det vil føre til sikkert noen enkelte overraskelser underveis i avviklingen av dette møtet. Vi skal gå rett på programmet, men først et par praktiske beskjeder. Dere som sitter ved PC-er kan diskutere i chatteboksen underveis. Dere kan også sende inn spørsmål om dagens hovedtema, som er bevisene og beviskravene. Og send dem gjerne til e-postadressen seminar11nov@emfreform.org. Altså seminar11nov@emf-reform.org. Så da setter vi i gang med første post, som er en innledning fra meg selv. Mitt navn er Einar Flydal. Jeg har min utdanning og bakgrunn innenfor samfunnsfag og telekomstrategi. Og jeg har jobbet nesten hele mitt arbeidsliv innen IKT og telekom, lengst tid i Telenor og ved NTNU. Og jeg jobbet altså i en bransje som hevder at blant de aller viktigste verktøyene for å få til det grønne skiftet, er det trådløse samfunnet, smart teknologi, smarte byer, smarte biler, smart samfunnet, kort sagt, det fullelektrifiserte samfunn. Og jeg tenkte jo også slik. Men jo mer jeg grov i temaet, jo tydeligere ble det at det skurret i argumentasjonen og bevisene. Så jeg begynte å lete og lære etter at jeg ble pensjonist og skrive om dette. Og jeg ble opptatt av at tingene tydet på at slik kan det ikke fortsette. Det vi nå ser er at verden over så stanser byer og kommuner opp og spør om smartvisjonene er brukbar. Stadig flere politikere, leger, bransjefolk innen IKT og miljøaktivister kommer til at helse- og miljøvirkningene har vært undervurdert eller ganske enkelt underslått. Grunnlaget for dette finner de i forskningsfunnene. Så la oss se litt på dem. De langt fleste forskningsrapporter finner helsevirkninger, og en helsevirkning er potensielt en skadelig helsevirkning. Det gjelder uansett hvilket område vi ser på, om det gjelder oksidativt stress, som jo er knyttet til en haug forskjellige lidelser, akutte eller langsiktige. Det gjelder genetiske virkninger, det gjelder nevrologiske virkninger. Det er langt flere forskningsartikler altså som finner skadevirkninger fra strålingen fra trådløse kommunikasjonssystemer enn artikler som ikke finner, som er de vi ser i gult her. Strålevernetatene i Norden og Norge hevder derimot at kunnskapsstatus er at ingen skadevirkninger er påvist. Og begge sider i denne kontroversen kan jo umulig ha rett. Det er altså grunn til å bekymre seg om hva som faktisk er kunnskapsstatus. Hva vi egentlig vet. Unnskyld, Einar, hvis du Hvis du prøver å dele noen lysbilder nå. Du sa nå, se noe i gult, så ser ikke jeg noe presentasjon. Du ser ikke presentasjonen? Nei. Unnskyld, nå skjer det noe teknisk her. Jeg forstår ikke helt hva det er som skjer. Jeg deler presentasjonen nå. Blir den ikke synlig ut? Nei, den syns ikke. Blir den ikke synlig på streamingen? Nei. Men det er ikke så farlig. Ok, greit, takk. Vi fortsetter.
Det er altså grunn til å bekymre seg om hva som faktisk er kunnskapsstatus, hva vi egentlig vet, og hvor sikkert vi vet det, og hvor sikkert vi bør vite det før vi skal ta hensyn til det i praksis. At jeg kan arrangere et seminar om dette temaet skyldes i år som i fjor samarbeidet med Sett forlag. Sammen har vi utgitt disse bøkene om stråling, helse og miljø, den usynlige regnbuen, historien om elektrisiteten og livet, som tar oss gjennom forskningshistorien siden 1750-tallet, nesten som i en krim. I smartmålerne Jussen og helsa finner man en 220-siders innføringsbok om det meste som har med stråling og helse å gjøre, spesielt med tanke på AMS-målere. I boka 5G og vår trådløse virkelighet får man en omfattende gjennomgang for dem som virkelig har lyst til å pløye dypt ned i stoffet fra mange vinkler. Disse bøkene gjennomgår et enormt forskningsmateriale. De viser at elektromagnetiske felt fra strøm og stråling skaper akutte helseplager for noen, så vel som skader som først oppstår etter lang tid. Og mye tyder på at disse virkningene har lagt seg som et slags tynt teppe over folkehelsa, og spiller en rolle i hverdagen for svært mange, uten at de nødvendigvis er klare over det. Og så har vi altså nå nettopp kommet med den nyeste boka av Susan Pocket, boka som heter Stråletåka, helse- og miljøforurensningen fra mikrobølgene. Og denne boka gir et nytt og viktig bidrag til bevissituasjonen. Hun skulle selv kommet med en presentasjon av boka, det har ikke latt seg gjøre, men jeg skal komme inn på den flere ganger. Hvordan kan den store uenigheten forklares? Her presenterer jeg mitt bilde. Da jeg begynte å grave i forskningen, så tenkte jeg først at den store uenigheten skyldes at ulike fagtradisjoner har ulike skylapper, at folk ganske enkelt snakket forbi hverandre fra hver sine faglige ekokamre, og det tror jeg fortsatt er en viktig del av forklaringen. Men jo mer jeg graver, jo tydeligere blir det at bransjeinteresser bruker fagmiljøene og strålevernet som sine frontsoldater. Det har skjedd før. Stikkord kan jo være tobakk, bly, sprøytemidler, kvikksølv, asbest og sukker. For setter man forskere i gang, så oppstår det alltid tvil. Forskere lever jo nettopp av å så tvil om andres forskning og fortelle at de selv har gjort mer korrekte funn. Det er jo slik kunnskapen utvikles. Og sår man tvil om skadefunnet, da kan bransjen slippe, eller i det minste få utsatt restriksjoner og strengere grenseverdier. Nettopp dette har bransjen gjort, og i nettopp denne hensikt, etter råd fra PR- og strategikonsulenter. Og det har den hatt suksess med. Devra Davis, som er kreftspesialist og presidentrådgiver under Bill Clinton, var hun, formulerte det slik som dere ser nå. Sitat, slik telekomnæringen nedtoner de mulige farene med stråling fra trådløs kommunikasjon, får den tobaksnæringen til å framstå som rene amatører. Skal vi være forbauset over det? Nei. Alle store selskaper og bransjer driver lobbyvirksomhet og markedsføring for å fremme sine saker. Men hva er det hun mener at næringen har lykkes så godt med? Jo, det er å påvirke den internasjonale strukturen for å sette strålevernstandarder. Og denne strukturen ser i hovedtrekkene sånn ut. Her er det særlig tre steder og tre organisasjoner å legge merke til. Det er IEEE, altså IEEE, oppe til høyre. Det er ICNIRP, og det er The International EMF Project. IEEE er The Institute of Electrical and Electronic Engineers. ICNIRP er The International Commission for Non-Ionizing Radiation Protection, altså den internasjonale kommisjonen for vern og for ikke-ioniserende stråling. Den første er en svær organisasjon, den andre er egentlig en liten mygg på 11 medlemmer, men som har stor innflytelse. Den holder til på et enkelt kontor i det tyske strålevesenet, det tyske strålevernet, og er så beskjedent at da jeg var innom der i 2015, så ante ikke resepsjonistene i bygget en gang at de befant seg der.
IEEE fastlegger tekniske standarder innen radiokommunikasjon blant annet, og anbefaler eksponeringsgrenser. Etterpå følger ICNIRP gjerne opp med litt slakkere retningslinjer beregnet på verdenssamfunnet. Og det gjør de fra et lite tomannskontor i WHO med innlånt bemanning fra ICNIRP. Og så spres ICNIRPs retningslinjer under WHOs varemerke ut til resten av verden som et forslag. Og noen håndfulle land gjør dem så gjeldende uten å modifisere noe. Og det ligger mye i akkurat dette navnet, den internasjonale kommisjonen for ikke-ioniserende stråling. For i fysikkfaget og i medisinen så har det vært vanlig å tenke som følger at ikke-ioniserende stråling er per definisjon for svak til å skape joner. Altså kan jo slik stråling ikke forandre på noe biologisk, og da kan jo heller ikke skape skade. Så derfor så må jo radiostråling være aldeles ufarlig så lenge den ikke blir så intens at den skaper oppvarmingsskader. Dermed er det jo helt urimelig å tro at hvis en forskningsrapport påviser skader uten at det skjer oppvarming, at det da kan være rett. Noe må være galt. Og siden all forskning jo har sine svakheter, så kan man altså kassere den rapporten som ikke tilstrekkelig god. Så ICNIRP i sine gjennomgåelser kasserer ganske enkelt all forskning som ikke tilstrekkelig god dersom den gjør slike funn. Og dermed er kunnskapsstatus ifølge ICNIRP at ingen skadevirkninger er påvist. Og slik forplanter dette seg nedover. Så nedover mot det enkelte land, og det gjentas utredninger i EU-systemet, i Verdens helseorganisasjon, i utvalg her og der, under det svenske strålevernet, utvalg som har foregått i Norge, hvor konklusjonen alltid blir den samme, nemlig at det er ingen ny risiko sikkert påvist, og dermed så trengs det ikke gjøre noen tiltak, det trengs ikke strengere grenseverdier, men det trengs mer forskning. Hvordan det kan være slik har blant annet da Darius Lisinski, som vi ser her, som jobbet i det finske strålevernet, sagt sitt om. Han sier at komiteene består jo nesten bare av forskere med samme oppfatning, og at de har interessekonflikter, det er helt klart, det er ganske normalt. Så dermed er vi altså på sett og vis tilbake til beviskravene. Tanken om at ingen skade kan skje uten at det samtidig skjer oppvarming, kalles for det termiske paradigmet. Historien bak dette er omtrent som følger. Det skjedde noen ulykker på 1950-tallet i USAs marine og i radarindustrien som gjorde at man måtte lage grenseverdier. Og det var ganske enkelt slik at noen ble stekt og kokt av alt for kraftige sendere. Etter en del tautrekking så ble man da enige om at det var oppvarming av kroppsvev som det gjaldt å beskytte mot. For under termisk nivå så kunne jo ikke strålingen skade. Røttene bak dette fører kanskje tilbake til forsøk på mennesker ved Kaiser Wilhelm-instituttet i Nazi-Tyskland før og under 2. verdenskrig. Det er aldri blitt sikkert påvist, men det er spor som peker i den retningen. I USA så ble det utført forskningsforsøk etter krigen på aper. De ble plassert i en stol, sånn som man ser her, og så ført inn i dette kammeret. Og der konstaterte man jo at når strålingen ble så kraftig at innvollene ble oppvarmet, så mistet de matlysten. Og dermed så hadde man et fast punkt å sette grenseverdier ut fra.
Og med en slik faregrense så sparte Forsvaret ganske mye penger når de typiske lidelsene etter hvert dukket opp i form av radaroperatørsyken og radiooperatørsyken og andre former for strålesyke som er velkjent fra forskningslitteraturen. Man benektet ganske enkelt at det var mulig. Og så festet denne benektelsen seg etter hvert. Grenseverdiene ble da, som vi ser her, ved 1 gigahertz på 10 watt. 10 watt i gjennomsnitt over 6 minutter kunne føre til 1 grad oppvarming, og det var da en absolutt grense, riktig nok da med en god sikkerhetsmargin til der hvor man mente det ble farlig. Mens de landene som hvor man aksepterte at det kunne skje skader ved mye lavere bestråling, de la grenseverdiene her nede, som vi ser, og flere av disse landene har drevet omfattende forskning på området i mange år, som Russland og Ukraina, India, Italia, Iran og Kina. Etter hvert så har det kommet anbefalinger og retningslinjer fra miljømedisinere, som legger seg enda mye lavere, det er de vi ser helt til venstre i bildet. Så enkelt sagt så kan vi si at vest står mot øst, og forsvar og næring og gammel strålefysikk står mot medisinere og biologer. Både i øst og vest er forskningsarkivene fulle av dokumenter, forskningsrapporter som viser skadevirkninger langt under vestens grenseverdier, og langt under enhver fare for oppvarmingsskade. Og fra slik forskning så stammer strålevåpen for å spre folkemengder, såkalt crowd control, som vi ser her. Og de gir folk kraftige, men kortvarige helseplager uten å overskride grenseverdiene. Og disse systemene virker, og dermed så forteller de at det termiske paradigmet, tanken om at man ikke får helseplager eller skader uten oppvarming, ganske enkelt er feil. De første retningslinjene fra ICNIRP kom i 1998, og da protesterte forskere rundt omkring i hele verden. I år 2020 så kom det nye retningslinjer som var tilpasset 5G, og her får vi høyere grenseverdier, vesentlig høyere. Og det skyldes at de tilpasser seg 5G som opererer med noe som kalles for beamforming, eller stråleforming, som vi ser i bildet her. Altså konsentrerte stråler som går ut fra mastene til den enkelte mottaker. Det er en form for radarteknologi som brukes for å retningsstyre signalene. Så ICNIRP har nå tilpasset retningslinjene og grenseverdiene til mange ganger mer intens eksponering i korte tidsrom. Protester er kommet verden over også mot dette, men de blir fullstendig oversett. Vi har sett litt på hva slags forskning som ligger bak dette, og i all hovedsak så kan vi ganske enkelt si det sånn. ICNIRP stoler fullt og helt på dokumentasjon som ICNIRP selv har produsert. Det er i korthet belegget. Men budskapet serveres med lånte fjær fra Verdens helseorganisasjon, og dermed tas det for god fisk av helseetater og strålevernmiljøer som hverken har kapasitet eller kompetanse eller interesse av å gjennomskue dette spillet. For at vi skal følge WHO, det er jo politisk bestemt. Norsk helsepolitikk hviler på akkurat samme fundamentet. ICNIRP var representert i dette utvalget som i 2012 laget en norsk utredning som er som snytt ut av nesa på ICNIRP. Ingen skader funnet tilstrekkelig pålitelig til at det er vits i å ha strengere grenser. Med i utvalget satt senere nestleder av ICNIRP, sosionomutdannede Maria Feuchting, og hennes student i Statens strålevern, Lars Klebo, som skriver fagartikler sammen med andre ICNIRP-tilknyttede. Så utvalgets konklusjoner, de var alt trukket før utvalget begynte sitt arbeid. Det ble gjort klart faktisk på første møte, har jeg fått referert. Så det var altså slett intet uhildet utvalg, og det skulle egentlig bare gjøre et rent legitimeringsarbeid.
Vi finner igjen vekten av fagtradisjon og bransjeinnflytelse når vi ser på hvem som betaler for forskningen. Her er ny statistikk jeg har fått fra ORSA-databasen i Australia. De følger forskningen og klassifiserer ut ifra hva den finner. Og slik er fordelingen. Jo nærmere vi kommer bransjen, mot høyre her i bildet, jo mindre helseskader finner forskningen. Lengst til venstre så ser vi resultatene fra forskning som er finansiert av det offentlige i land som ikke holder seg til ICNIRP eller USAs grenseverdier. Hele 80% av forskningen finner skadevirkninger. De landene som holder seg til ICNIRP og USAs grenseverdier, der er overvekten fortsatt vesentlig, men den er lavere. Og når strålevernet i ICNIRP-land er med på finansieringen, da ser vi det som vi ser i tredje fra venstre, nemlig at skadefunnet synker radikalt. Og når også kommunikasjonsmyndigheten i landet er med å finansiere, så er det praktisk ingenting igjen. Da er det bare 20% av forskningen som finner skader. Så skadefunnet går ned fra over 80% til 20% i takt med innslaget av bransjepåvirkning og strålevernstradisjon. Dette slike sammenhenger er det mange forskere som har pekt på. Oppdragsgiveren dikterer i realiteten resultatet, selv om det skjer bare som en myk tilpasning. Kanskje ved at forskerne får en litt annerledes oppgave, at det rekrutteres forskere som lettere gir denne typen svar, eller at det er folk som faglig sett sitter fast i gamle tankemåter. 5G-boka gir mange eksempler på slikt. Det samme gjør Susan Pockets nye bok. Kan det så være, helt til slutt i denne innledningen, at flertallet av forskere tar feil? Den nye boka til Susan Pocket leverer et elegant og ganske lett forståelig, alvorlig og svært kritisk og ganske spydig framstilling av ICNIRP Leidens argumentasjonsmåte. Og hun begrunner det med forskningsmetode, med kvantefysikk og med dykk ned i molekylenes verden, og likevel er det forståelig for de fleste av oss. Etter mitt syn avkler Susan Pocket selve fundamentet for dagens strålevern, og det gjør hun altså elegant, og det er omtrent det samme i Norge og Norden, så vel som på New Zealand som hun kommer fra. Strålevernet hviler på 5 teser, viser hun. Et grunnleggende skille mellom ikke-ioniserende stråling og ioniserende. Susan Pocket viser at det er påviselig feil, for ikke-ioniserende stråling skaper det som kalles for det, radiobølger blant annet, det er også ioniserende, viser hun. Enkelt og greit. Det termiske dogme om at ikke-ioniserende stråling ikke kan skade annet enn ved oppvarming, det viser hun også er falsifisert og i høyeste grad ugyldig. Mekanismen bak skadevirkningen, den er det i ICNIRP-sammenheng alltid krav om at den må påvises for at man skal kunne godta så oppsiktsvekkende funn. Hun viser at det er et uredelig og uforsvarlig krav å komme med. Så finnes det også en klassifikasjon av radiobølger, all radiokommunikasjon som mulig kreftfremkallende, som er gjort av ICNIRPs et utvalg under Verdens helseorganisasjon, sitt kreftforskningsinstitutt i ARC. Lennart Hardell, som vi skal møte senere, han står bak en del av den forskningen som førte til denne klassifikasjonen. Den motsier jo at mikrobølger er for svake til å kunne gi kreft, dersom de ikke gir oppvarming. Men også dette viser Susan Pocket ikke holder, for hun viser at denne beslutningen skulle vært sterkere, at den er blitt såpass, at fareklassen er blitt så svak som den er blitt, mulig kreftfremkallende,
Det betegner hun som resultat av svindel og juks, og hun viser i detalj hvorfor. Dette betyr at Susan Pocket på ingen måte er enig i konklusjonen, nemlig til strålevernet vi har, nemlig at vi kan bygge et relevant helsevern på ICNIRPs og WHOs anbefalinger. Det kan vi ikke, sier hun. ICNIRP, WHO fører oss ganske enkelt bak lyset. Slik står altså konflikten mellom de to sider. Så polarisert er den. Og det er dette som er tema ut gjennom dagen. Takk så langt.